Statsminister Erna Solberg har invitert til toppmøter om hvordan vi skal løse krisa. Norge står overfor to kriser. Vi har koronakrise, men vi har også klimakrisen. Jeg skal være med på et av møtene og kommer til å snakke om hvordan vi kan skape grønne arbeidsplasser, slik at vi både løser koronakrisen og klimakrisen. De som før har jobbet med å bygge supplybåter, de skal jobbe med å lage elektriske fartøy. De som tidligere har bygget gassprosesseringsanlegg, de skal kanskje bygge CO2-fangstanlegg. De som har bygget flotte, dyre kontorbygg, de skal kanskje jobbe med å energieffektivisere de gamle som vi allerede har. Når vi skal få fart på Norge etter koronakrisen, må vi sørge for å skape de grønne jobbene, de som sikrer norsk økonomi også i fremtiden i lavutslippssamfunnet. Vi må satse på CO2-fangst, vi må satse på havvind, vi må satse på utslippsfri transport, vi må satse på sirkulær økonomi. Det er de jobbene som er trygge på lang sikt og som tåler at verden går i riktig grønnere retning.